Jeg skal fortelle dere en annen historie. Demens fellesnavnet for en rekke sykdommer som skader hjernen. Men ikke hele hjernen. Ikke hele tiden. De fleste demenssykdommer sniker seg langsomt inn på oss og slår til der det merkes best i vår hukommelse. Fortsatt har en person med demens rikelig med ressurser i behold, men det oppstår huller i hukommelsen som fører til at vi går i stå. Midt i byen hvor vi burde vært kjent, midt i arbeidet vi var i gang med. Men var det noen der som kunne bygge en bro over disse hullene? Ja, så fant vi kanskje tråden igjen på den andre siden. Men det slik demensomsorgen i dag fungerer? Jeg tror ikke det. Personer med demens har hittil i svært liten grad hatt innflytelse på hvilke tjenester som planlegges for dem og deres pårørende. Det derfor slik at når du ikke lenger husker å vaske huset, ja, så kommer en hjemmehjelp hjem og vasker huset for deg, men ikke med deg. Det det ikke tid til. Og når matlagingen blir vanskelig, ja, så kommer hjelperen innom om morgenen og smører noen brødskiver, og middagen kommer fullt ferdig på døren. Kanskje kunne du klart det selv, hvis bare noen hadde funnet fram ingrediensene du ikke lenger husket at du trengte. Våre tradisjonelle omsorgstjenester imøtekommer behovene ved fysisk funksjonssvikt. Men ved mental svikt kan de virke passiviserende og øke følelsen av hjelpeløshet hos den som mottaker. Det kanskje en helt annen omsorg personer med demens trenger enn den vi i dag gir dem. En omsorg som styrker ressursene de fortsatt har i behold. For det de trenger, det rett og slett hjelp til å ta ressursen i bruk. I hverdagen, i hjemmet, i sosial sammenheng, som her i Høgevik i Nederland. Når de beveger seg ut i det offentlige rom, og ikke minst ved hjelp av dagaktivitetstilbudene, som vi har så sørgelig mangel på. Under 10% av personer med demens som bor hjemme får i dag et dagaktivitetstilbud. Flere 100 millioner kroner til dette formål står ubrukt på statsbudsjettet. Kan vi være bekjent av det? Det handler om mestring. Det handler også om selvrespekt. Gjennom en sykdom du skal leve med i 6, 7, 8 år. Det vanskelig å lære noe nytt hvis du får en demenssykdom. Men det helt avgjørende for deg å få bruke det du allerede har lært. Aktivitet forsinker utviklingen av sykdommen og gir deg sjansen til å være lengre til stede i ditt eget liv. Det i dag den eneste behandling, så å si, vi har å tilby. I de første årene en person med demens syk, så vil hun eller han kunne forklare hva som svikter og hvor det behov for hjelp. Sammen med sine pårørende kan de gi føringer for hvordan de ønsker også den fremtidige omsorgen skal utformes den dag de ikke lenger i stand til selv å ta avgjørelser. Det dreier seg om brukermedvirkning. Et begrep vi har hørt mye om i dag, men som jeg vil hevde nesten fraværende i demensomsorgen. Selv om det en gryende interesse for mer forskning på dette feltet i Norge. Brukeren har rett til å medvirke samtidig som brukermedvirkning har en egenverdi og en terapeutisk verdi, skriver helsedirektoratet på sine nettsider. Og de fortsetter. Brukermedvirkning et virkemiddel som kan bidra til større treffsikkerhet i forhold til utforming og gjennomføring av både generelle og individuelle tiltak. Sitat slutt. Brukermedvirkning virker altså på to nivåer. Det virker både i hverdagen for den som har en demenstilstand og på systemnivå når tjenester skal utformes. At brukermedvirkning i demensomsorgen nytter i praksis har denne flokken fra Skottland vist oss.
James McKillop, han nummer to fra venstre på dette bildet, han ble i 2002 nektet adgang til en konferanse for pårørende til personer med demens, fordi han selv hadde en demens. Men da han var lur nok til å presentere seg med et akkreditert kort som fotograf til konferansen, så slapp han inn. Selv om han ikke fikk holdt talen han hadde forberedt. De neste 12 månedene brukte han på å rekruttere 60 likesinnede, alle med demens. Og nå, neste år, fikk han både møte og talerett. Det ble starten på kampanjeorganisasjonen The Voice of Dementia, som har eksistert siden 2003 i Skottland. Siden det kanskje kan være litt vanskelig å lese det som står rundt fanen her, så har jeg oversatt det til høyre her på norsk. I dag teller denne The Scottish Working Group of Dementia over 100 medlemmer. Ingen skotsk politiker tør å fremme forslag som omhandler demens, uten å spørre hva denne gruppen mener. På flere områder ligger Skottland langt foran Norge i utviklingen av demensomsorgen. Og jeg har lyst til å si med Erlandsen, det lov å stjæle. De ligger så langt foran fordi politikere, administrasjon og helsepersonell tidlig venter seg til dem som best kjenner behovene, personer som selv har demenssykdom. Sammen med en tverrpolitisk gruppe, representanter fra det skotske parlament, arbeider The Scottish Working Group of Dementia kontinuerlig med å fremme rettigheter for personer med demens. I den forbindelse har de laget et Charter of Rights med undertitelen Stepping Out of the Shadows. Det inneholder 15 punkter under disse overskriftene bygget på FNs menneskerettighetserklæring. To rettigheter står sentralt for meg i demensomsorgen. Retten til en diagnose, retten til å motta nødvendig oppfølging og hjelp. Jo tidligere en demenssykdom blir utredet og verifisert, det større mulighet har brukeren til å påvirke sin egen fremtid. Men når får de i dag diagnosen, hvis de i hele tatt får den? En helt fersk undersøkelse av 1000 personer over 70 år, som mottar hjemmetjenester i 16 kommuner av ulik størrelse i Hedmark og Oppland, samt et par større bykommuner utenfor disse fylkene, viste at 41,5% av personene som fikk hjemmetjenester allerede hadde en demenssykdom, men bare 1 av 5 var medisinsk utredet og diagnostisert. I tillegg så hadde 27,8% en såkalt MCI, Minor Cognitive Impairment, altså en tilstand der vi vet at et visst antall hvert år går over i tidlig demenssykdom. Vi har også en tidligere undersøkelse som viste, den heller ikke mange år gammel, den viste at 1/3 av personer som ble innlagt i sykehjem fordi de var så dårlige, 1/3 av dem var overhovedet ikke utredet for demenssykdommen de hadde. Og i sykehjemmene ligger mellom 80 og 85 av personene, beboerne, for en demenstilstand. Og jeg spør, hvilken annen sykdom vil vi godtatt en slik ventetid? For ikke å si en slik underdiagnostisering. Så hvis sikkert noen spørre da, spiller dette egentlig noen rolle, så lenge man ikke har noen effektiv behandling? Men det er det å gå hele veien fra en begynnende hukommelsesvikt til sykehjemsinnleggelse, det er ikke en vandring i lykkelig uvitenhet. Det er tvert imot tapte år. År med usikkerhet, frykt, tilbaketrekning, problemer og misforståelser, der vennene trekker seg unna, og de som står nærmest fortviler. Storbritannia lå dårligst an i Europa når det gjaldt tidlig diagnose på det tidspunkt James McKillop startet å aksjonere. Det fikk de skotske helsemyndighetene til å reagere. De satte seg om mål, et mål i 2007, at de skulle øke utredningen med 10 000 i løpet av en 4-årsperiode. I fjor hadde de økt antallet på personer utredet og diagnostisert med 50%.
Hva venter vi på? Den lange ventetiden gjør at svært mange pasienter og pårørende føler en lettelse den dagen diagnosen fastsettes. At noen setter et navn på problemet. Men når det gjelder oppfølgingen etter diagnosen, ja, da det helt avgjørende I hvilken kommune du bor. På oppfordring fra Alzheimer Skottland ga den skotske helseminister fra 1. Januar I fjor en statlig garanti for at hver familie der et nytt tilfelle av demenssykdom ble diagnostisert, ble tilbudt en oppfølging av en dertil utdannet koordinator fra dag 1 og minimum ett år fremover. Mer enn 100 koordinatorer ble utdannet for dette formål. Vi har I Nasjonalforeningen så vidt startet på et prosjekt for å prøve ut en lignende modell I noen norske kommuner. Innholdet I denne modellen bygger på en fempilarsmodell fra Skottland. Kort fortalt, det skal bidra til at personer med demens tilbys hjelp så de får bedre forståelse hvordan de kan leve med sykdommen. De får tilbud om likepersonsstøtte, som det nå heter. De får tilbud om nettverksarbeid med venner, naboer, nye sosiale arenaer og tilbud om aktivisering. De får tilbud om juridisk bistand, og også, når de modne for det, planlegging av fremtidige valg og omsorg. Den britiske statsminister David Cameron har personlig engasjert seg sterkt I demenssykdommene. Sist høst så sammenkalte han et møte blant G8-landene om demensforskning som tema. Mer enn 250 forskere fra hele verden, Norge inkludert, leverte sine innspill om forebygging av demenssykdommene. Kanskje det veien å gå I fremtiden. En annen av ideene han hadde satt I verk, det var å sertifisere byer og landkommuner som demensvennlige. Etter at de hadde gjennomført et informasjons- og opplæringsprogram for en rekke offentlige etater, næringsliv og frivillige organisasjoner. Noen av de ser dere på en måte opplistet her. Moss har, som dere ser, allerede latt seg utfordre. Nasjonalforeningen I gang med en kampanje der vi vil utfordre flere kommuner. Ikke ved å gi dem noe sertifikat, men med å vekke interessen for at kommunene gjør sitt til at personer med demens kan bevege seg med større trygghet I det offentlige rom og bli forstått når problemer oppstår. Det aller viktigste for oss som interesseorganisasjon for personer med demens og deres pårørende, det å begynne med oss selv. Nasjonalforeningen har nettopp opprettet et brukerforum for personer med demens. 6 stykker, rekruttert fra ulike steder I landet. De skal møtes flere ganger I året, legge sine saker fram for oss og være våre dialogpartnere I saker vi fremmer I Rådet for demens og I Nasjonalforeningens sentralstyre. Nettopp I dette øyeblikk de samlet for første gang på et sted her I nærheten og følger dette foredraget sammen med dere. Vi tar tak I mangelen på dagaktiviteter. Vi har ved hjelp av TV-aksjonsmidlene ansatt frivillighetskoordinatorer I prosjektstillinger på fylkesnivå, med målsetting å motivere, rekruttere og ikke minst lære opp frivillige I alle kommuner til å bli aktivitetsvenn for en person med demens. Vi bygger også ut vårt likepersonsapparat, og kanskje har noen av dere sett eller fått en pamflett ute på Helsetorget som gjelder nettopp dette. Vi har tro på at når vi som frivillige organisasjon gjør noe, så blir det lettere å få kommuner og helsemyndigheter I tale for å få dem til å gjøre mer. Først og fremst ønsker vi en ny demensplan når den gamle går ut ved årsskiftet. En demensplan som I likhet med Storbritannia blir til etter dialog med personer med demens, med pårørende og helsepersonell over hele landet. 50 slike dialogmøter dannet grunnlaget for Storbritannias andre demensplan. Det virkelig å ta brukerne på alvor.
Men vi ønsker ikke at kommunene skal sitte stille og vente på noen statlig plan, slik politikerne også uttrykte tidligere i dag. Vi ønsker kommunene kan starte med sine egne planer, bygget over samme lest. For sannhetens øyeblikk, det oppstår nettopp i møte med dem det gjelder. Når deres stemme blir hørt, og når vi evner å lytte. Jeg vil avslutte med å sitere helseministeren fra en uttalelse han ga før han satt i den posisjon han sitter i nå. «For meg handler livskraft», sa han, «om det som knytter oss sammen som mennesker, ikke i ett fellesskap, men i alle de fellesskapene vi er en del av i vår hverdag.» Ja, det er nettopp dette fellesskapet personer med demens og deres pårørende ønsker å være en del av i fremtiden. Takk for oppmerksomheten.